Vi nærmer oss dette med organisering, nemlig, som har spørsmål om. Jeg skal si litt om, igjen, dette jo en praksisfortelling, så dette jo på en måte erfaring fra den skolen jeg har ledet. Så jeg kan ikke påstå at dette empirisk belegg for, men det kanskje noen forutsetninger for tverrfaglig arbeid, merk dere spørsmålstegnet fortsatt. Og det ene organisering, og jeg tror at hvis skoler skal lykkes med tverrfaglig arbeid, så må de gjøre noe med organiseringen sin. Men det betyr ikke at man må bygge om skoler eller organisere det helt annerledes, men hvis man skal ha en temauke om bærekraftig utvikling, eller den livsmestringsdagen vi skal ha, eller hvor lang økten er, så må man da gjøre noe med organiseringen sånn at det passer til å jobbe tverrfaglig. Hvis ikke, så kommer man til å jobbe i motbakke og motvind. Og basically på skoler så er det to forhold vi driver og organiserer, og det er folk og tid. Det er det det er. Bygget er sånn som det er, og mange andre forhold er sånn som det er. Og folk er jo altså lærere og elever. Og tida er jo fra tidsplan, så jeg kan si litt om hvordan man gjør dette her. Og på Ringstabekskole, som er rigget for tverrfaglig arbeid, så har man altså store klasser. Det er 75 elever i en klasse. Det er ganske sjeldent de er sammen, alle sammen, men det er en klasse. Det er 5 til 6 lærere som selv legger tidsplanen sin, som har et område som er deres område, som de disponerer akkurat sånn som de vil. Og de to prinsippene jeg har satt opp i rødt, for det er ganske vesentlige. Og det ene er at alle lærere, ideelt sett skal alle lærere bare ha undervisning i en klasse, og ideelt sett så skal de lærerne i den klassen dekke alle skolefagene, og Ringstabekk skole klarer det nesten. Det første punktet er viktig, fordi på vanlige skoler, man får sånn timeplan i starten av august, og så er den timeplanen den samme hele året, så har jo plutselig Olsen engelsk i 8, B, og så har han kanskje engelsk i 9A på onsdag morgen og torsdag ettermiddag, og så har han kanskje engelsk i 10A mandag morgen og tirsdag ettermiddag og fredag ettermiddag. Så hvis teamet Olsen sier, du, kanskje vi på torsdag skal krasje timeplanen, eller kanskje vi skal jobbe tverrfaglig, så må Olsen si at, ja, da kan jeg være med i andre time og i femte time, og ellers kan ikke jeg være med. Og Pettersen er på samme måte, for han har gym et annet sted, og der er det jo, altså du hører jo at det er på en måte å si at, nå jobber vi sammen, og vi har slått sammen to klasser, eller hva det er, denne dagen, det blir veldig vanskelig hvis man beholder den klassiske timeplanorganiseringen. Og hvis jeg er litt sånn uerbødig, så synes jeg jo ofte at fengsler, nei, skoler minner om fengsler i organiseringen. Det er ofte en alarm som ringer på et eller annet vis for å fortelle, nå har du lov til å gå ut til luftegården. Det er noen som har nøkkel til luftegården, noen har det ikke, og det er veldig sånn fasttømret at man er ute og jobbe. Det er jo som ble sagt tidligere, det er jo fabrikken, ikke sant? Det er jo den gamle fabrikkmønstret som vi trener opp elevene i. Jeg synes, eller noen skoler ligger kanskje mer på redaksjoner, som jobber mot en tidsfrist. Det er aldri helt tydelig hvem som egentlig gjør hva, men man kommer ofte i mål, og man jobber på en måte sammen på ulike konstellasjoner. Men dette at lærere ikke er spredt over hele skolen, er en vesentlig faktor. Og jeg tror at skoler i hvert fall skal kunne gjøre det de periodene de har jobbet tverrfaglig. Andre prinsippet henger jo sammen med det første, fordi at hvis alle lærerne skal ha undervisning på et team, så må de jo også dekke alle fagene. Og på Ringstabekk skole får man det nesten til. Det er litt sånn overflow. Spansklærere er kanskje på begge klassene på et trinn. Musikklærere lånes ulike steder, og så videre. Andre man organiserer er jo tid. Og på Ringstabekk skole så legger lærerne sin egen tidsplan. Og det er et vesentlig poeng. Da kan de gjøre pedagogiske begrunnelser for hvorfor de gjør det de gjør. Man deler året i 6 perioder, det er sagt. Man legger en tidsplan som kan variere fra uke til uke. Og dagsrytmen kan i teorien endre seg, men den gjør det jo ikke i noen særlig grad. Så en tidsplan kan se en sånn ut. Dette er en autentisk tidsplan fra for noen år siden med tema 8B redder verden litt. Bærekraftig utvikling, det er det det sier jo selvfølgelig om. Og hvis dere, se her var det 71 elever i denne klassen. Mandag etter lunsj var alle sammen samlet. Noen fag ser det her. Kroppsøving ligger fast, matematikk dukket opp. Det er ingen samfunnsfagstimer her, for de inngikk i alle de grønne feltene som er det tverrfaglige. Norsktimene ser ut å ha gjort omtrent sammen. Det ligger et par norsktimer likevel. Og sånn bygger lærerne opp. Og dette gjør at de kan gjøre også pedagogiske begrunnelser. Fordi de kan for eksempel si at du, neste uke så trenger jeg i engelsk, da skal vi se en film på morgenen, da kan jeg ta alle samtidig, bruker jeg en lærertime. Men uka deretter, da skal vi ha sånn muntlig øvelse, da må jeg ha så små grupper som mulig, for da må jeg ha mulighet til å gi alle elevene. Ok, så da må jeg ha en findeling av engelsk den uka, og så kan vi ha en grovdeling den uka. Så på Ringstabekk-skole så teller lærerne timer, i minutter faktisk, for det er det som funker best på Excel.
Og så har de en oversikt over dette her, og dermed så kan de gjøre en begrunnelse. Eller de kan dele denne store klassen inn i undergrupper, for det gjør de jo. Sånn at, og de vet hvis man jobber i skolen, Petter og Nils var kanskje kjempegode busser i 8. klasse, da funket det helt fint, men nå har de kommet til 9. og hormonen har tatt dem, så nå er det bare jubalang og kaos hvis de er sammen i klassen. Hvis det er en vanlig skole, og de har satt i samme klasse, så er de i samme klasse i 3 år. Her kan lærerne si, men du, denne perioden, så setter vi Nils i den ene halvdelen, så setter vi Petter i den andre halvdelen, og da er de sammen ganske sjelden, altså. Eller man kan sette sammen gruppene på ulike måter, 4 grupper, og vite at de 2 jentene som alltid er sånn snille greier, som tar seg av de litt hjelpetrengende elevene, kanskje en gang kan de få en sånn supergruppe, og det bare blir dynamitt det de holder på med. Mens andre ganger så kan man plassere disse elevene, eller de elevene som trenger ekstra støtte. Ok, vi setter dem i den ene halvparten, så legger vi på ekstra lærerkrefter der. Men vi har doble lærerkrefter, så er de den halvdelen hvor de elevene er. Sånn kan man gjøre. Og det er en måte å bruke ressursen på, som er pedagogisk begrunnet, ikke fordi timeplanprogrammet la det på denne måten i august. Og vi får ikke gjort noe med det. Et eksempel på en sånn måte å bygge perioder på, så er dette et eksempel på et halvt år på en 8. trinn. Det er også autentisk nok. Et tema, et zonefag hver periode. Mat og helse gjennomføres på alle 3 år på Ringstabekk skole, og fortsatt er det gåtefullt for meg. Altså mange gjør det på 9. trinn, og jeg vet ikke hva som er den faglige begrunnelsen for det. Er det best at 14-åringer opererer skarpe kniver, og ikke 15-åringer? Er det det som er begrunnelsen? Eller er det, det er jo selvfølgelig tradisjonen, for man er vant til det, og det er litt praktisk, for da får man konsentrert det, jeg skjønner jo også det. Men her har man lagt det ut over alle 3 år, og ett praktisk fag i hver periode. Elevene har all musikken sin, i en periode. Og da kan man få gjort litt, da er det ikke sånn at det er knapt en time i uka. Og så er det en viss sammenheng mellom temaene. Når man jobber med Reodor Felgen, altså oppfinnelser, innovasjon og den slags, så var det selvfølgelig knyttet til kunst og håndverk. Man lagde prototyper, man lagde oppskriftene på fremmedspråket, man kunne jobbe med opphavsrettslige spørsmål, og så videre. Og da vil en årsplan for et år, dette er et 8. trinn for en år siden, kunne se sånn ut. 6 perioder, en tematittel, et zonefag, og angivelse av hvilke fag er det som er inne i tverrfagligheten. Dette lager jo lærerne på våren, altså før sommerferien, og forhåpentlig har de skrevet ned, hvis ikke har de jo glemt det når det kommer til januar og februar, men når de altså nærmer seg utover året, så må de selvfølgelig detaljplanlegge dette. Og det sier noe om hvilke temaer som er inne.